Ja, god kveld og hjertelig velkommen til Dagsorden torsdag 4. april. I dag skal vi snakke en god del om ytringsfrihet, hva det betyr og hva det har å si for oss som mennesker, som samfunn og som demokrati. Og med meg i studio i dag så har jeg da Kristian Skaug fra Bari. Så velkommen, Kristian. Takk for det. Ja, det har vært... Dokument har jo skrevet en del om ting knyttet til ytringsfrihet den siste perioden. Det er ikke noe nytt det for Dokument sånn sett, men det har vært det har hevet seg litt i den siste perioden, og i den forbindelse så la vi ut en kommentar som på en måte går igjennom de grunnleggende prinsippene bak ytringsfrihet. Mange tror jo at ytringsfrihet er noe som har sterk støtte blant befolkningen og så videre, men slik har det aldri vært. Når ytringsfriheten oppstod, så var det noen få ideale personer som sto for dette her. En av de mest kjente er kanskje John Stuart Mill, som i sin bok On Liberty tar for seg ytringsfriheten i kapittel 2. Og i dag så blir det jo også stadig undersøkelser viser jo at svært mange, en skremmende høy andel av unge mennesker for eksempel, verken støtter demokrati eller ytringsfrihet. Og fokuset går på at ingen skal bli krenka og så videre og så videre. Det er, man sier gjerne vi er for ytringsfrihet, og så kommer menn. Man skal ikke såre noen og så videre. Hele poenget med ytringsfrihet er jo nettopp å beskytte de sårende stemmene, og hvis man skal beskytte de som sier det alle andre sier, så er det jo helt meningsløst, Kristian. Jeg vet ikke hva du tenker. Ja, åpenbart. Altså, den, skal vi si, intellektuelle diskusjonen om ytringsfrihet, den er jo egentlig ferdig for mange hundre år siden, som du selv er inne på. Og dette med at ytringer krenker er jo nå blitt liksom trumfkortet som brukes mot friheten. Da. Uansett om det da er, skal vi si, vanlige offergrupper som har talspersoner som påberoper seg krenkelse på deres vegne, i den grad de ikke gjør det selv. Altså, det være seg altså, rasisme eller alt det som er moteriktig nå, transfobi. Og så har vi krenkede myndigheter. Ikke sant? Nå er det jo dette her med at hvis du setter spørsmålstegn med noe myndighetene sier, så er du en skummel type. Det er jo ganske underholdende i et historisk perspektiv når man tenker på hvor mye maktmisbruk som har skjedd fra myndigheters side og i hvilken grad de har fortjent å fileristes. Så. Men du vet, Milton, ja, da snakker vi 1800-tallet, men hvis du går 200 år tilbake så hadde vi jo John Milton, som er mest kjent for dette diktet som heter Paradise Lost. Han skrev også en bok som heter Areopagitica, hvor han også argumenterer for fri ytringer. Så vi kan jo si at de brittiske øyer var jo tidlig ute akkurat der da. Så man må egentlig bare gå til kildene, som det heter. Altså ad fontes, den beste tenkningen er aldri blitt gjort i det 20. eller 21. århundre. Den er gjort lenge før. Så hvis man ønsker å forvisse seg om at samtiden tar feil på dette punktet, så er det bare å sette seg inn i tidligere tiders tenkning. Men det som er annerledes nå er jo at vi lever i tider som er annerledes enn det de var. Altså vi har globalisering og vi har teknologi. Og ingen kunne jo hverken på John Stuart Mills tid eller John Miltons tid innbilde seg at det skulle komme til å være internett en gang i fremtiden, så man kunne kommunisere på et tusendel sekund planeten rundt. Og det har jo skapt nye problemstillinger. En annen ting er jo at mens man betalte den ultimate prisen for å ytre seg tidligere, altså Sokrates, Kristus og så videre, eller alle de som ble straffet av inkvisisjonen. Så i dag så er det jo mer mykt totalitært, da, for å bruke uttrykket, jeg tror det var Ole-Jørgen Anfinsen som myntet det, at du blir ikke satt i fengsel, du blir ikke skutt, men altså, du blir marginalisert på måter som ikke er så grisete. Da. Men det er jo likevel et inngrep i ytringsfriheten, hvis du mister jobben for å si det du mener. Og det er jo mange i dag som frykter å si det de mener. Vi skal se et klipp av en gammel venn av oss, Douglas Murray, hvor han sier sin mening om ytringsfriheten. Så vær så god, Ili.
crime laws, I think, have systematically taken that away from us. And maybe a tide was turned this week when we learned of this landmark verdict that a feminist lady was right to, or was within her legal rights to insult a transgender woman. I don't know if I might think about repeating what she actually called her. It's not very nice. In fact, it's very horrible. But I think it's right that she should be able to say this. Let's talk to one of this country's, I think, greatest champions of free speech, who has written about it in an excellent book called The Madness of Crowds, and who writes about it regularly in his Spectator column. He's a fantastic social commentator with an interesting take on all of this. Douglas Murray. Welcome, Douglas. Very good to be with you, Kevin. Your feelings about this landmark ruling in the courts, I think it was last week, for some reason we've only been allowed to learn of it this week, that a feminist lady was within her rights to call a trans woman nasty names, and that's a facet of free speech, the judge decided. The LGBT community has called this a kick in the teeth. Where do you stand on this? First of all, by the way, there is no such thing as the LGBT community, just as there aren't others. I happen to be gay myself. I think it's a deeply uninteresting thing. This whole claim that there are communities who speak, I mean, where was this LGBT response? Did they all shout it at once? Was it some defunct pseudo newspaper like Pink News that said, we are outraged on behalf of absolutely nobody? No. This is a very important case, and let's just start from the beginning, if I may, because if you don't say what was said, the problem is that the listeners might think that it was worse than it was. And as I understand it, the feminist in question referred to the transgender woman as firstly a man, which is nasty if you're transgender and identify as the opposite sex, but there you go. And she also described the transgender woman as a, quote, pig in a wig. Yes. Again, not very nice. I'm sure lots of people have been called a pig in their time. It's a very rude thing to say. As for the wig bit, who knows if it's better to be a pig in a wig or a wigless pig. But these are the sorts of things which in an ordinary, sane society, people say to each other in moments of anger. And it shouldn't get within a mile of the court system, of the police, or any other authorities. It's a sort of give and take of living in a free society. But here's the thing, the most important thing in this whole case is what the judge presiding over it at the Court of Appeal said. Lord Justice Bean and Mr. Justice Warby said the following: freedom only to speak inoffensively is not worth having. Amen to that. Absolutely. If we're all just meant to say the right things, we're not meant to ever offend anyone, then there's no point in having freedom of speech, because something will offend everyone and we might as well all just end up by shutting up. Ja, her tar jo Douglas Murray det veldig på kornet. I klippet blir også boken hans Madness og Crowd nevnt. Den har jo vi utgitt på dokumentforlag på norsk, Massenes vanvidd, som du kan ha kjøpt på dokumentforlag. Anbefales sterkt. Så i dag så det blitt slik at vi har ulike grupper som har ulike former for ytringsfrihet. Det altså enkelte det lov å kritisere, Christian, mens andre det forbudt å kritisere. Det for eksempel lov å kritisere menn, men ikke kvinner. Det lov å kritisere hvite menn over 50 spesielt, men ikke folk med mørk hud og så videre. Og slik, da forfaller jo demokratiets prinsipper ganske grovt, slik jeg ser det. Hva tenker du? Ja, det jo åpenbart. Men så lenge man har dette prinsippet med at man definerer svake grupper som har krav på et særskilt vern, så opphører jo det prinsippet. Nå det sånn at du har ekle ytringer av klasse A og B. Det de som da havner i for rettsapparatet og de som ikke gjør det. Og som Douglas Murray sier, de fleste har jo blitt kalt stygge ting i løpet av livet. Altså, jeg vil tro at i de fleste oppvekstmiljøer i Norge, som ikke av de aller mest tertefine, så har folk kalt hverandre veldig stygge ting. Altså, det kan si at
Kulturen, den verbale kulturen i Norge har vel vært rimelig røff ganske lenge, altså både i bondesamfunnet og industrisamfunnet. Altså, jeg vet ikke hvordan det var da du vokste opp, men altså, da jeg vokste opp så var det en ganske hard verbal tone mellom folk. Men dette har jo endret seg. Men Douglas Murray sier også at dette her bør jo ikke havne for rettsapparatet, og det minner meg jo på en annen ting som John Stuart Mill skrev i On Liberty. Og det er at man har jo altså en sosial straff for å si ting som er ekle uten at det havner for rettsapparatet. Og det er jo at omgivelsene uttrykker mishag med det du har sagt. Og veldig ofte så vil jo det være nok til at man holder seg i skinnet neste gang, ikke sant? Og det blir jo et forferdelig ressursbruk fra samfunnets side hvis man skal trekke inn rettsapparatet hver gang noen har sagt noe ekkelt. Det er ingen grunn til at man skal gi særbehandling til bestemte grupper, sånn som lovverket har gjort nå. Men dette er jo da en konsekvens av veldig mye dårlig tenkning da, de siste 10 årene. Og der står vi nå. Altså, den kampen som Murray og andre fører, den har jo alle de gode argumentene på sin side, og en dag så vil den sikkert vinne frem, men altså, det vil sikkert bli gjort mye skade før den tid. Det med sosiale metoder å bekjempe ting du ikke liker å høre, det er jo noe jeg nevner i min kommentar også. Altså man kan for eksempel, man trenger ikke å invitere en rasist eller en nazist eller et eller annet sånt noe til å ta en øl på terrassen. Man kan ignorere dem, holde seg unna og fortelle dem ved sosiale aksjoner at dette orker jeg bare ikke å høre på. Men det der fokuset på krenkelse er jo også litt interessant, for at folk bruker det som argument, ja, men de blir så lei seg, da må det være straffbart. Så da har jeg ofte nevnt en ting som er langt, altså hvis noen sier noe stygt til meg, så pleier jeg stort sett å bare la det prelle av. Man kan jo bli litt irritert og kanskje til og med noen ganger litt såret, men det gjør jo ikke virkelig, det er ikke noe virkelig smerte det snakkes om. Men la oss ta en virkelig alvorlig ting da. Hvis man er gift for eksempel og opplever at kona er utro, jeg kan ikke tenke meg noe spesielt mer krenkende enn det. Men det er jo ingen som snakker om at utroskap skal bli straffbart av den grunnen, Christian. Nei, ikke sant? Og så skulle du da kanskje heller straffes hvis du blir dritforbanna og kommer med noen hjertens ord til den utro ektefellen. Ja, altså det er jo en... Man vikler seg veldig fort inn i selvmotsigelser hvis man følger dette logiske krenkelsessporet langt nok. Her ender det jo da ut i absurditeten, som du selv peker på. Man kan utsettes for krenkende handlinger som alle er enige om ikke er straffbare. Og så er det mye verre enn ytringen, egentlig. Så hvordan løser man den rebusen? Det går jo ikke, ikke sant? Så man må bare forkaste hele dette krenkelsesruklet. Apropos sosial sanksjon, det er jo også en grense for hvor langt den bør gå da, ikke sant? En ting er jo at noen ser stygt på deg og sier at det der burde du ikke ha sagt, eller prøve å ikke være så ekkel mot ham eller henne fordi at hun er i en sårbar situasjon. Det er jo helt legitimt og fair å si det. Men så har du jo den verste konsekvensen for de fleste da, som ikke havner for rettsapparatet, det er jo gjerne at de mister jobben. Det har vi flere eksempler på, og da har jo den sosiale sanksjonen gått for langt. Det er jo åpenbart, fordi hvis det er sånn at du ikke kan ytre deg fritt uten å risikere levebrød, da har du jo ikke noe reell ytringsfrihet. Det er akkurat som med at hvis du blir kastet ut av alle interessante plattformer på internett, interessante med tanke på å nå et publikum, så har du heller ikke ytringsfrihet, fordi det er nettet som da er liksom det offentlige torvet i våre dager, og har du ikke adgang der, så blir du ikke hørt. Så det er sosiale sanksjoner, ja vel, men innenfor rimelighetens grenser. Det er riktig, og
Nå er det jo slik at den grunnleggende ytringsfriheten gjelder jo da for offentlige myndigheter, og da er det mange som bruker det som argument at ja, Facebook og Twitter før Elon Musk da, og alle disse big tech-selskapene, de er jo private selskaper, så de er fritatt fra å måtte følge ytringsfriheten, men det er en sannhet med som er litt som går an å angripe, fordi både alle disse selskapene her er jo støttet i oppstartsfasen av statlige midler. Og spesielt Facebook fikk jo massive statlige midler i støtte når de åpna opp og utvikla seg, og bare hele internett er jo egentlig skapt av staten. Så i utgangspunktet da, så er det utvikla videre av private organisasjoner, og det har blitt så dominerende at man bør egentlig stille spørsmålstegn ved deres frihet fra å bevare ytringsfriheten. Men det er jo en lang diskusjon som ikke vi skal ta i dag. Vi kan ta noen eksempler på altså, for det er jo ikke bare det at, ja. Det er jo ikke bare det at de blir startet opp med offentlige midler. De har jo også, som Twitter Files beviste, vært brukt som maktens forlengede arm til å sensurere diskusjon på internett. De har altså opptrådt som sensurinstans i samarbeid med regjeringsetater, og da er de jo på en måte ikke private lenger. Da. De har gjort seg til redskap for staten, så de er ikke private i ordets opprinnelige forstand lenger. Det er jo på en måte et slags privat-offentlig sensursamarbeid som har pågått spesielt i USA, men EU med stor iver her. Så det er en stor trussel, og det merker jo folk som har litt andre meninger enn det som er akkurat fra våre ledere, og det er det som er så skremmende. Vi skal se noen av konsekvensene som disse angrepene på ytringsfriheten har, og vi starter med Skottland, som nå bare for noen dager siden, 1. april, innførte en ny hatkriminalitetslov. Og vi har jo en skribent som bor i Edinburgh i Skottland, og hun har jo skrevet en lang om dette her. Og stiller spørsmålet, er Skottland virkelig verdens mest hatefulle land? Og det er veldig morsomt, han der Humza Yousaf, som vi ser på bildet, som er altså førsteminister, heter det vel, i Skottland, for det Scottish National Party, og han er jo selv velkjent for å uttrykke sitt hat, blant annet i et meget berømt klipp hvor han synes det er helt ufattelig at han må drive og jobbe med så mange hvite mennesker i et land hvor 96% av befolkningen er hvite. Jeg kan legge et klipp av det i saken nedenfor, sånn at dere kan se det. Og så nevner han ikke det at regjeringen til Skottland er jo kraftig overrepresentert av innvandrere, hvis du ser på prosentandelen. Jeg husker ikke om det var 14 eller 15 stykker i regjeringen, og han er jo der, definitivt. Og det er jo langt mer enn 4% av befolkningen, så han er jo egentlig overrepresentert da. Og J.K. Rowling er jo en velkjent forfatter. Dere kjenner sikkert til Harry Potter-serien. Og hun har jo vært en sterk motstander av denne trans-ideologien, hvor denne nye loven vil altså true med å arrestere folk som bruker det som de kaller feilkjønning, det å kalle en mann for en mann, selv om han kler seg ut i kjole, ikke sant? Og hun utfordrer dette her på en veldig imponerende måte. Hun går rett og slett ut og sier at hvis dere skal arrestere noen, så arrester meg. Og dette her, det er litt sånn popcornstemning for min del, Christian. Tror du de tør å arrestere J.K. Rowling? Nei, jeg tror ikke det. Altså, det. Selv om de da har en av Europas mest hatefulle regjeringer som hater sine egne borgere, det er det ikke noe tvil om. Så vil nok det være, ja, det, da vil jeg vel tro at skotske myndigheter tenker at nå kommer vi til å gjøre verdens verste møkkafigur fremfor hele verden, at vi
putter en av landets mest kjente forfattere bak lås og slå. Så det kommer ikke til å skje. Men hun er jo da veldig tøff som stiller opp som en frontfigur da. Og det betyr jo at hvis hun da slipper unna med å si ting som da regnes for å være transfobisk i vår vanvittige hverdag, så setter man jo da en presedens for at jo da, du kan si dette her hvis du er rik og berømt. Og da er jo veien kort til å resonere litt videre og tenke at jo, ok, men vi kan jo ikke ha det sånn at det bare er rike og berømte personer som skal slippe unna med å si sånne ting. Så da, for det vil jo være klassejustis, og det kan vi ikke ha, for alle er jo like fremfor loven, så da må vel kanskje dette hersens sammensurie, disse foraktelige menneskene som er borgerne våre, også få lov til å si det samme. Det er jo på en måte den veien vi kan tenke oss fremover da. Og det, som sagt, dette kommer sikkert til å lykkes etter en lang kamp, men den har vel bare så vidt begynt. Ja, fordi det er jo det som mange misforstår. De tror at retten til ytringsfrihet dreier seg om å beskytte de sterke og de med makt, og det er jo helt motsatt. Det er jo de svake menneskene som kanskje ikke er så intellektuelt utrustet, kanskje de snakker litt tullete, kanskje de formulerer seg litt galt. Det er jo de som skal beskyttes, og spesielt retten til å angripe makten er jo et grunnleggende prinsipp. Dette har vi jo sett noen eksempler på hvordan norske myndigheter reagerer på. Blant annet, vi har jo gjentatt i gangen snakket om dette her med de såkalte antistatlige overbevisningene som PST, den tidligere sjefen Sjøvold, det var vel i 2022, han anså det som en trussel mot det norske demokratiet at folk hadde antistatlige holdninger. Det er jo akkurat antistatlige holdninger som er forutsetningen for å ha et demokrati. Man skal kritisere de som sitter ved makten. Og han brukte også trusselen om vold i forbindelse med pandemi etter at det var noen demonstranter som hadde stått i fred og ro utenfor et vaksinesenter. Ingen av dem hadde utført noe som helst vold, men det var to som ble pågrepet, men de ble vel ikke tiltalt, så vidt jeg husker. Og så, jeg vet ikke hva man skal si, men hvorfor skal man ikke få lov å være antistatlig? Det er jo for eksempel en politisk retning som heter å være, nå kaller den det libertarianer da. I gamle dager så var jo det å være liberalist, at man ville ha så liten stat som overhodet mulig. Det var et helt akseptert politisk fenomen i store deler av vestlig politikk, men i dag så er det altså en trussel mot demokratiet. Christian? Ja, altså selv Ronald Reagan, som var USAs president fra 1980 til 88 var det vel, han var jo tilhenger av en begrenset stat. Jeg tror kanskje ikke han lyktes noe særlig godt i å realisere den, fordi den amerikanske staten har vel bare vokst i omfang hele tiden. Men han var i hvert fall prinsipiell tilhenger av det, og sa jo det også for flere anledninger, og han hadde jo denne vitsen om at det mest skremmende man kunne høre, det var at noen sa at jeg kommer fra regjeringen og jeg er her for å hjelpe deg, ikke sant? Det var sånn. Men det er klart, den demokratiforståelsen hos folk som han Sjøvold, den er ikke så veldig godt utviklet, fordi jeg vet jo at de fleste som har gjennomført barneskolen vet at i et demokrati så har du opposisjon. Og opposisjon går jo da ut på at man ikke er enig med det som regjeringen gjør. Det er tradisjonelt vært regnet som en helt selvfølgelig del av det politiske systemets virkemåte, at man har noen som mener det ene og andre som mener noe annet, og den som har makten bestemmer, men man diskuterer, man forsøker å ta hensyn til hverandres standpunkter. Den som er i mindretall aksepterer at noen andre bestemmer. Den som bestemmer aksepterer at man må også kunne leve sammen med mindretallet. Så opposisjon
Er det ikke i Storbritannia man har uttrykket Her Majesty's Loyal Opposition, altså lojal opposisjon? Det burde være en like selvfølgelig del av det politiske systemet som diskusjonen er mellom vanlige mennesker. Så har man da i stedet fått denne geniale ideen da, om at demokratiet er truet hvis du har opposisjon. Ikke sant? Så demokratiet er truet hvis det, altså du må opphøre å være et demokrati for å være ordentlig demokratisk. Altså, dette leder jo ut til de aller mest latterlige selvmotsigelser, og jeg husker jo at da han Sjøvold brukte dette uttrykket antistatlig tankegods første gang, så var det jo til og med en del av journalistene som harselerte litt over dette her. Altså, hva var nå dette her? Så så selv i da den norske zombie-pressen, så var det jo da noen nevroner som faktisk reagerte på dette her. Det var jo et godt tegn av Mikael. Ja, det er jo litt interessant at det var pandemien som utløste dette utsagnet fra Sjøvold. Fordi at pandemien var jo et meget godt eksempel på hvordan ytringer ble forhindret og forfulgt, egentlig. Vi skal se et lite klipp fra Tucker Carlson. That it's hard to think about what the future might look like, but pause for a second and force yourself. What will the world look like in, say, 10 years, 15 years, 50 years? Well, the outlines are pretty clear. If the people who run things, powerful forces, and by that we mean very specifically the U.S. government, the Chinese government, the U.N., if they have their way, there will be a lot less private property, a lot less privacy for the average person, and for the average person, a lot of really big decisions will be made not individually, but by machines. So that's clearly the direction we're going. The question is, who wants that? And the answer is very, very few people. That's dystopian, doesn't quite capture it. That's horrifying. That's a nightmare. And so if you had to bring about that future with the consent of the governed, as in a democracy, that would be impossible because no one will ever want that. It's too ugly and sad. It's clearly anti-human. It's a dead end. So how do you do it? Well, you only have two options. You can use force, just put a gun in people's faces and say, do this, accept this, or I'll kill you. But that's messy and hard, and it requires a lot of guns. It also requires a kind of muscular attitude, an aggression, not just a passive aggression. Probably not going to happen. Or you can do something else. You can make people want it. That's very different from convincing them. There's almost no effort to convince you of anything anymore, in case you haven't noticed. They've totally given up on argument as a means of reaching some kind of mutual consent. It doesn't exist anymore. But they can instead make you want it. Well, how would they do that? Well, the fastest way to do that would be by, say, changing your brain. Is that happening? Well, you have to kind of wonder. What was COVID, by the way? It was the other day, it feels like. We haven't really talked about what that was. It wasn't just some random virus. It probably wasn't even just a lab leak accidentally. This was a bioweapons lab run by the Chinese government, paid for in part by the US government, and it went global. But it really went to the West. That's the truth. Ja, dette er jo innledningen av en veldig lang episode hvor han snakker med en tysk lege som mener at covid-vaksinen rett og slett er et angrep på hjernene til folk, blant annet ved at det fører til Alzheimer og så videre. Jeg har sjekket litt han legen, han heter Schnells. Og det er ikke en hvem som helst. Han har skrevet flere vitenskapelige, over 50 publiserte vitenskapelige artikler, og flere av dem sammen med nobelprisvinner og alt mulig sånn. Jeg har ingen peiling på om påstanden hans stemmer, så det er ikke poenget, men slike ting var det jo forbudt å si og snakke om under pandemien. Og det at du får folk til å ønske det, det så vi jo et godt eksempel på under pandemien, at den massepsykosen som Mathias Desmet skriver om, den preget hele samfunnet vårt. Vi trodde, ikke alle da, men veldig mange nordmenn trodde på alt som kom fra regjeringen, og så med stygge øyne på de som viste en
slags skepsis, Christian? Ja, det var jo en slags krigslogikk som ble gjeldende da viruset kom. Altså, dette ble jo fremstilt som en potensielt så kjempestor trussel at det var jo i praksis en slags unntakstilstand, ikke sant? Innskrenkninger i bevegelsesfriheten og alt dette. Og det er jo forståelig for så vidt at hvis man er i krig, at man slutter opp om ens egne myndigheter, for man har liksom ikke noe valg. Og så har da en epidemisituasjon da på en måte blitt assosiert med krig, og da ble det sånn. Og dette her var jo også ledsaget av den største propagandaoperasjonen i historien. Propaganda er jo noe som også ledsager krig. Så det er helt klart at det hadde en kolossal psykosocial virkning på Vestens særlig befolkninger. Det er ikke noe tvil om. Og man fikk jo en gruppetenkning og kollektiv mobbing. Hvis man går tilbake og ser på det som skjedde, så var det ikke pent i det hele tatt. Hvis man skal snakke om vold, maktmisbruk, altså, her i landet hvor jeg sitter, så var det jo faktisk sånn at det var folk som satt på svabergene utenfor stranda ved Salerno som ble jaget hjem i husene sine med et politihelikopter. Altså, det er sånn man har nesten fortrengt dette her, fordi det var så absurd. Men da snakker vi virkelig om maktmisbruk. Men det han sier da, han som Tucker har intervjuet, det er jo at dette viruset har altså skrekkelige langtidsvirkninger, altså kanskje til og med Alzheimer. Og til det så er det jo å si at det er ingen som vet hva som er langtidsvirkningene, hverken av viruset eller av vaksinen, fordi det har ikke vært med oss i mer enn litt over 4 år. Så det er ingen på denne planeten som kan gi noen jernharde garantier for at ikke alle som har hatt viruset en gang vil få Alzheimer. Det vet vi rett og slett ikke, vi må bare vente og se. Det er jo bare helt sånn rent banalt vitenskapsteoretisk betraktninger, så kan man innse det, at ingen kjenner langtidsvirkningen av et fenomen som ikke har pågått lenge, uansett om det er en vaksine eller noe annet. Så det er bare en mulighet man må holde åpen. Så får jo erfaringen vise det, men det må jo være lov å si det. Ikke sant? Det er jo en helt altså, kanskje dette her var et militært virus? Ja, det var det jo sannsynligvis. Altså, det kan godt hende dette var klekket ut med tanke på å påføre befolkningen i en fientlig stat så mange helseproblemer at når det har gått 10, 20, 30 år, så er det ikke noe vits å invadere dem engang. Du kan bare sende en melding på TikTok om at vi tar over. Ikke sant? Så det, sånn som moderne krigføring er blitt, så tenkte man jo liksom at nå var det slutt på disse gamle klassiske greiene på slagmarken med kanoner og ammunisjon og nærkamp og sånn, men sånn sett så kom kanskje Ukraina-krigen som en overraskelse. Men det er helt klart at en lege som er så kompetent som han fyren her, må jo kunne få lov til å fremsette disse skremmende prognosene i offentligheten. Altså, det er jo ikke sånn at folk flest er spesielt lettskremt, så det er jo nok av andre trusler som er velkjente, så jeg mener man kan liksom ikke bruke det mediale og statlige maktapparatet til å stanse sånne ytringer. Nei, alt er jo farlig. Vi snakket jo i går om hvordan vi kan ødelegge verden med å spise ost, ikke sant? Vi skal fortsette med et nytt såkalt sårbart tema innen ytringsfriheten, men først skal vi ha en kort pause. Dumhetens anatomi av Olavus Norvegicus. Forfatteren analyserer samfunnssituasjonen i dag og får brikkene til å falle på plass i våre hoder. Det er altså ikke bare du og jeg som tenker slik. Kjøp boken da vel. Hei! Ny Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt.
og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det Kent sa, Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Ja, en av de andre temaene som er litt sånn uønskelig å snakke åpent om, er jo innvandring. Nå har vi jo tenkt å nok en gang vende blikket til Tyskland, for det er selv om Tyskland på mange måter har vært de verste i klassen på flere områder som klima og innvandringspolitikk og alt mulig sånt, så er det også der vi ser tegn til motstand, blant annet fra sterke institusjoner, men også nå fra en del lokalpolitikere som reagerer. Og nå er det altså Armin Schuster, som er innenriksminister i delstaten Sachsen, som sier det rett ut. For det har vært en voldsom økning i ungdomskriminalitet i hele Tyskland, men han snakker da om Sachsen. Og han sier det rett ut. Det er på grunn av innvandringen. Og dette har du skrevet om, Christian. Ja, det er jo... Altså, han sier jo ikke noe sensasjonelt nytt for folk som følger med. Altså, alle som har fulgt med på innvandring og kriminalitet i de forskjellige europeiske landene vet jo godt at kriminaliteten øker med mer fremmedkulturell masseinnvandring, og det har jo også vært påvist statistisk av SSB at... folk fra visse land er mye oftere i strafferettsapparatet enn andre. Så det er liksom bare et empirisk faktum. Men nyheten er jo da at det er en politiker høyt på strå som sier det rett ut. Altså, vi har jo endt opp i en situasjon der vi faktisk er nødt til å glede oss over når en toppolitiker sier et eller annet litt følsomt som er sant. Altså, vi lever jo i så mye løgn at det er en nyhet. Så her er det altså innenriksministeren i en tysk delstat. Han er jo da partifelle av Angela Merkel, tilhører CDU begge to. Og det er jo da tankevekkende at et parti som CDU, som er det største partiet i Tyskland, og som vel da er å sammenligne med andre store, tradisjonelt dominerende partier på høyresiden, altså som Høyre i Norge eller Toryen i Storbritannia, at det er jo mange medlemmer av disse partiene som CDU som har medlemmer også høyt på strå som er tenkende mennesker, som ser klart og sånn, men de klarer jo da aldri å oppnå en sånn kritisk masse som gjør at de kan holde seg med fornuftige ledere. Det er litt som med Høyre. Altså, det finnes jo intelligent liv i Høyre også, men likevel så klarer de da å holde seg med Erna Solberg som toppleder. Og han karen her, han fikk jo også bom for et steg fremover på sin egen karriere, takket å være Merkel, fordi... han var en av kandidatene til å ta over etter Hans Georg Maaßen som sjef for sikkerhetstjenesten for Verfassungsschutz. Men han hadde jo da vært så frekk at han et par år i forveien hadde kritisert innvandringspolitikken til Merkels regjering under migrasjonsbølgen, som vi alle husker, 2015-16. Og da falt han i unåde hos Merkel. Så det er... det er sånn europeisk politikk fungerer da, tydeligvis. At hvis du ikke er på det innvandringsvennlige, sentraliseringsvennlige globalistkjøret, så blir det satt bom for karrieren din på et eller annet tidspunkt. Og det illustrerer jo et stort demokratisk problem da. For det er jo ingen tvil om at han karen her, han Schuster, at han sier det som alle oppegående personer tenker. Ja, det blir jo sånn at jeg husker ikke helt hvem som sa det, men i løgnenes tidsalder så blir det å si sånn revolusjonerende.
Og det er jo der vi, det er jo det vi lever i dag. Vi lever i løgnenes tidsalder, og ikke bare at løgnene aksepteres, men de hylles. Vi skal avslutte med å snakke litt om kronekursen, Christian. For her er det nok et utspill om den elendige kronekursen som fører Norge inn i fattigdom, eller i hvert fall norske borgere. Da. Jeg leste i avisene tidligere i dag, var det så bra prisøkning på boliger, som om det var liksom noe å juble over. Men altså, hvis du sammenligner prisene på boliger med hva de har vært i euro, så er det ikke like mye å juble over. Vi har hatt kraftig lønnsøkning i Norge, men hvis du sammenligner det med euro, så har vi faktisk hatt en kraftig nedgang de siste 10 årene, og så videre. Og her er det da en økonom som har meget habil kunnskap. Han er professor og tidligere toppinvestor på jeg vet med egne investeringer. Han er også god i matematisk økonomi og matematisk finansielle analyse. Han sier, har enkle løsninger på hvordan man skal ha problemer med kronekursen. Og dette har du også skrevet om, Christian. Ja, dette er en uttalelse som jeg egentlig har ventet lenge på at en eller annen oppegående person skulle gi. Og det kunne vel nesten ikke vært gitt av noen bedre enn han, fordi det er sånn i det akademiske finansmiljøet at det ofte står ganske fjernt fra praktisk finans. Altså, du kan komme høyt på strå som vitenskapelig ansatt innenfor finans på et universitet uten egentlig å ha noen erfaring fra finansbransjen selv. Og det er ikke nødvendigvis et problem da, at man ikke har vært toppinvestor om man er finansprofessor, men han her har altså da vært begge deler. Og er jo som sådan spesielt kompetent, og det må også sies at akkurat på fagfeltet finans så er det en viss avgrunn mellom praktikere og teoretikere. Altså ting som man underviser på universitetet, som da metoder til bruk ved finansielle transaksjoner, de er ofte ikke i bruk i det praktiske liv, fordi der duger de ikke. Og han sier jo da, som andre har pekt på, uten å ha de samme kvalifikasjonene, at det kan jo ikke være umulig for den norske staten, som har så store finansielle reserver, å innrette seg på en måte som gjør at man har en fornuftig kronekurs. Og han skisserer jo da også hvordan det skal gjøres. Altså, man lar oljefondet investere litt i norske kroner, og at man ikke bare driver og selger ut egen valuta hele tiden. Og dette, når han fremlegger det på en så enkel og grei måte, så forstår man jo at dette må være riktig. Altså et land som ikke gjør annet enn å selge ut sitt eget og la være å investere i sitt eget. Det er klart, det landet signaliserer jo da for hele verden at vi skjøtter egentlig ikke våre egne interesser. Det er klart at da tar jo omverdenen signalet og sier at dette her er en svak valuta i et svakt land. Så da kreves det jo at lovgiverne tar noen grep og innfører regler for forvaltningen av oljefondet og Norges Banks mandat, som er forenlig med å kunne opprettholde en økonomisk kjøpekraft og alminnelig velferd for alle nordmenn. Saken er jo at lovgivningen på dette området, den skriver seg jo fra mange år tilbake. Altså, man lagde handlingsregelen for bruk av oljeinntektene, at man skal pøse det inn i oljefondet og ikke bruke mer enn litt avkastning fra oljefondet i norsk økonomi. Men det er klart, når en regel som er blitt vedtatt for mange år siden viser seg ikke lenger å være hensiktsmessig for å styre norsk pengepolitikk og norsk finanspolitikk, så,
Vel, så lager man nye regler. Men dette er jo komplisert, og politikere er jo for dumme til å skjønne dette her. Og de er også da dumme nok til å bli manipulert og utnyttet av våre europeiske storebrødre og deres maktelite i Brussel. Og der står i grunn saken, altså hvis ikke nordmenn klarer å holde seg med en politisk klasse som ivaretar deres egne interesser, men da altså lar landet plyndre på den måten som vi har sett de siste årene, så blir det jo ikke noe forandring på dette her. Og jeg er helt sikker på at Trygve Slagsvold Vedum eller Jonas Gahr Støre ikke kommer til å ringe Espen Gaarderhaug. Og vi må egentlig være takknemlige for at det finnes en skikkelse som han, for jeg vil tro at de aller fleste toppøkonomer og toppfolk i det statlige, offisielle norske økonomimiljøet, de er ikke like frittalende som han er. Så, men for de politiske krefter da, som måtte ønske et litt mindre selvskadende Norge, så burde han være en opplagt fyr å snakke med. Jeg tror det var en kommentar under saken hvor det er en som påpekker det at dette her med, det er flere årsaker til at det finnes folk som ønsker at kronekursen skal være lav. Du kan jo ta for eksempel sjefen for Statens pensjonsfond eller Norges Bank da. Han vil jo kanskje få poenger hvis oljefondet øker i verdi. Og den er jo beregnet i norske kroner, så hvis norske kroner taper seg i verdi mot euro og dollar, hvor alt er investert, så øker jo disse norske kronene. Og det ser jo pent ut på regnskapet. Og så er det en som sier at Senterpartiet, som er så opptatt av for eksempel jordbruket og slike ting, de ønsker jo en lav kronekurs, fordi da Det er en fordel for norske bønder og så videre. Det er litt vanskelig å vite hva som er begrunnelsen, men det er i alle fall ikke vanlige arbeideres velstand som er motivasjonen her, Christian. Nei, de kommer sist i køen. Og det, altså, Haug er jo også ute og påpeker det selvmotsigende i at man har et mandat som sier at for oljefondet om at det skal økes mest mulig verdi, og det er målt i norske kroner. Altså, man burde jo da heller måle det overfor en slags kurv av utenlandske valutaer. I og med at vi kjøper så mye av våre varer i utlandet, så er det da et mer relevant mål på fondets utvikling enn vår egen valuta. Så bare det at det finnes selvmotsigelser i Norges Banks mandat, som er å sikre en stabil krone, og i oljefondets mandat, som tilhører Norges Bank, som er å skape da, avkastning, som er et insentiv til lavere kronekurs, så må man rydde opp i en selvmotsigelse. Så det er egentlig, jeg synes det er litt sensasjonelt at ingen har påpekt dette her med samme tyngde før. Så det er helt utrolig egentlig hvilke... Ja, hvor mye systematisk dumskap det er mulig å leve med i et så avansert system som en stat over så mange år. Ja, det kan jo bli avrundingen for i dag, selv om det ikke var så hyggelig som det kunne ha vært. Men det finnes jo alltid håp, og det er mulig å snu det, og det er folk som sier ting rett ut, sånn som denne Espen Gaarderhaug, og vi har sett flere eksempler med Sissener og Spetalen og andre som vi har diskutert tidligere. De som forstår hva det dreier seg om, de er ganske klare i talen. Og det må vi andre også våge å være, uansett hatkriminalitetslover og angrep på ytringsfriheten og så videre. Vi havner ikke i gulag, vi kan miste noen venner, og noen har jobber hvor det er vanskelig, det skjønner vi, men fortsatt så er det enda ikke slik i Norge at vi kan bli anmeldt for noe vi sier i vår egen stue, og det er faktisk en del av lovene til Skottland nå, at du kan bli anmeldt i din egen stue. Da blir det sånn Stalin-opplegg hvor ungene kan angi sine foreldre, ikke sant? Og det samme skriver Orwell om i 1984.
Ja, vi skal runde av, så jeg vil avslutte med å si tusen takk til Christian for at du var tilgjengelig i dag. Takk. Og så, som vanlig, takk til alle som så på og lyttet på. Og takk til teknikerne som gjør det mulig å gjennomføre sendingene. Så ha en riktig god torsdagskveld.